Vente litt at det går godt. Gi rebba på den der, altså det er unødvendig bål. Vente litt da, til hun har gått litt lengre. Flytta da, dommer! Dommeren i skuddlinjen. Sånn, ja. Du lå til høyre, men det er bra. Bra trykk til alle. Men jeg mener, hvis du hadde truffet der, ja, så er det bom. Da er det bom, vel? Det er vel det som er klue med han der, da. Ja. For å si det sånn, at hvis du skyter for lavt, så bommer du. Men du sitter jo inn, du sitter liksom, du begynner til å bli bom for deg. Ja, her står det greia her. The Lion. Ja! The Lion in the Woods. Yeah, baby! Not bad, not bad. Veldig kult. Bildet av det. Han var sånn som jeg tenkte meg. Faen, lurte ikke meg. Jeg hadde høyden jeg hadde lyst på, men jeg hadde ikke retningen. Nei. Det var bra, gutter. Skal vi skrive? Nei, det er drittig. Da er vi på siste målet. Martin skal avslutte. Oh, bra skudd! Woohoo! Det har vært sånn tålige bra i dag, ut av de bommene vi har hatt. Ja, det var lunge. Ja, det er lunge. Lunge, det er hjerte. Og det er, hva er min da? Nei, min er utenfor. Det er femmer. Og det er lunge, lunge, også et hjerte. Ja, lunge, lunge, hjerte, fem. Ja.